nerver av stål, han fotballspilleren. Ja, det sitter i deg. Det er ikke noe å lure på. Ja. Hei, og velkommen til en ny Godtlicious video og en ny serie på kanalen. Serien heter Scramble med gjest, hvor vi da spiller ni hull med da en gjest, og dagens gjest er da Gaute, eller Gucci Gaute da, fra Instagram og TikTok. Hvem er du? Hvem er jeg? Jeg skal gå i golf. Jeg bare spiller golf. Ja. Jeg har mange følger på TikTok, og så er noen på Insta. Det er greia. Ja, og ja, er god i golf, bedre enn oss, i hvert fall, på papiret. Vi får se i dag, altså. Ja. Vi må prøve. Jeg glemmer meg til å spille, jeg hadde spilt der før. Mm. Ja, så blir det spennende. Så vi da spiller da med forskjellige gjester, og så ser jeg på slutten av året hvor hvem som er best. Hva er det beste teamet her? Ja. Så er det som er planen da, for i dag. Så vi starter jo egentlig med en skikkelig bra video, og setter lista høyt her. Høyt, ass. Ja, ja. Det er jo bra. Kjør da. Jo, tenker før runden. Det er flotte forhold. Regnet litt, litt vått. Jeg tenker vi spiller minus 5, egentlig. Minus 5 i dag, tenker jeg er smart. Sier minus 5, sier jeg. Minus 5? Ja, jeg tror minus 5 i dag. Kan gå mer, altså. Vi har tre stykker, da. Så det er litt deilig når vi har bil. Altså, forutsetningen er helt syke. Det er ikke noe å ligge skjul på. Det formatet vi skal spille i dag, det er at vi spiller på den beste ballen hele tiden. Så alle slår utslag, vi velger den beste ballen, og så slår vi innspillet, velger den beste ballen. Og hvis en setter putten, så er det den putten vi tar, da. Så det er muligheter for å gå lavt her. Oi! Nesten. Det er helt sykt. Har dere den der tracker? Ja. Fy faen fett, ass. Det gleder jeg meg til. Oi! Ja. Da snakkes vi da. Det er helt sykt. Hva faen? Holder du den da? Høyre. Yes! Oi. Nydelig, Aron. Jeg hadde jo en bra drag, så det er jo bra. De to andre, ja, Gaute der. Men det er det som er så flott med Scramble, det er at vi trenger bare ett bra slag. Ok, Arve legger seg opp. Jeg og Gaute prøver. Gir et forsøk i hvert fall. Men får vi kommer oss Arve og bunkeren der, så er det ikke sånn alt for gærent. Det var sykt. Ja. Åh, Gaute. Gå. Jeg har noe vant til å få. Der, ja. Kan jo spille golf, ja. Rett foran. Kan spille golf. Viktig. Veldig viktig. Ligger 10-12 meter unna. Rett foran. Det er flott slag. Veldig bra slag. Gå da. Yes, sa det.
Nei, men Gaetzin breaker litt. Ja, jeg tror ta min. Din? Ja. Så det mindre miss. Ja, det en push. Hei! Faen, hvor det? Yes! Der er han! Her er han. Klasse deilig. Minus en. Etter en. Det var nydelig. Herlig, herlig. Jeg vet ikke. Hva faen er det som skjer der da? Både jeg og Aron er pepper. Nei, ikke dra, Arve, ikke dra inn meg i det greiene her. Aldri gjort det greiene her. Det har du vel. Ja, bare gå litt. Da kan vi velge. Jeg tror kanskje din er bedre. Det er putt for bøle. Er det der? Nei, det er langt putt for bøle. Det er jo ikke langt. Ja. Nei, greit. Men den sitter. Det er det viktigste. Ta den der! Skal vi gå til neste hull da? Ja, lille. Det er min. Ok, ja. Det er ikke gærent. Det er ikke gærent å ligge der. Fint det. Kristian. Gå litt til da. Kom da, bunkeren. Den ligger veldig nydelig. Er det grinn, jo? Ja. Det er en deilig spill. Gutta spiller som noen guder. Den er på grinn. Den er på grinn. Olle! Gav han en sjanse. Skidda i stedet for å spinne. Da er Gaute, eller? Ja, da er Gaute. Ja. Ja, da er vi tre. Jeg kan ikke! Jeg må hjem. Han har nerver av stål, han fotballspilleren. Det er så deilig. Sitter i deg. Det sitter i deg. Det er ikke noe å lure på. Minus tre? Minus tre til tre. Den er fin, den. Får lykke kned. Men det ligger foran. Det er ikke gærent, ass. Hvor? Hvis den er lang nok, så er det ikke sikkert den er så dum den heller, ass. Den ligger på toppen her, triller litt ned. Ny. Åja. Sitt, sitt. Sitt da! Som det triller, altså.
Ja, det var litt for godt igjen da. Så der da. Vær sånn der. Ja. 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 Ja da! Ja, gøtte! Gøtte! Deilig! Deilig! Oi, oi, oi! Nydelig. Da vi... Da vi... Minus 4 after 4. Det ikke dumt. Det høres ikke dumt ut. Hei. Jeg tror den kommer ned. Jeg gikk over bunkeren. Nydelig. Jeg har forsket på det, sånn strategisk, at du bare alltid legger deg snart som griner uansett. Ja. Det er for to turspillere da, for så vidt. Kanskje ikke oss. Vi går for det. Vi er turspillere. Vi er faen meg. Ja, vi spiller noen turspillere. Ja. Nå gjør vi det. Det er ikke noe lurer på. Eller, ja. Noen. Ja. Gå. Gå litt. Jeg tror ikke den der. Litt rart treff. Litt rart treff. Kanskje bunke i forkant. Det er ikke så ille. Det er ikke så ille hvertfall. Den tror jeg faktisk spratt på spratt, grinen der. Spratt noe jævlig. Ja, vi får se om vi kommer opp. Det er tre slag i nærheten i hvert fall. Kjei! Dårlig. Helvete dårlig liksom. Side. Der ja. Sitt. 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 Den er lekker. Den er fin. Den er fin. Den tar vi. Den setter vi. Nei! Det var clean rett da, akkurat der jeg hadde linjen min. Yes! Ah, birdie! Trenger ikke putte i dag. Birdie, birdie, nam, nam. 5 av 5. 5 av 5 bøller. 1 til 5. Der. Da, Gaute. Gå. Gå. Ligger fint her. Ja, det var fint. Det er dit, ass. Jeg så den ikke. Ja, ah, høyre. Fra reaksjonen din, så var det ikke det beste slaget. Litt mye spinnerve. Kommer du over der, da? Ja, ligger samme sted. Begge to. Står det kort, eller? Den står kort høyre, ja. Kom litt inn da. Se det også! Venstre som dere så. Det var parketten i hvert fall. Ja. Ja, den er fin. Den der tror jeg er dritbra. Hæ? Stepper opp. Det er digg. Det er deilig slag, hva faen. Ai! Ah,
Moni! Hei! Ja, ja da! Det er så deilig! Uff. Klasse er det, hæ? Klasse! Woo! Minus 6. Etter 6. Det der er ikke gærent, ass. Ja, på grunn, vi putter. På grunn, putter. Nydelig, Gaute. Nei, ny variant, Aron. Høyre. Ja, men det bedre det enn å... ...det bunker. Ja, det er det. Det er så vant til. Jeg dro den venstre. Toppen av bunkerne. Denne faller litt grann mot venstre. Venstre? Gjør du ikke det? Jo, jeg tror det. Jeg tror det. Dette er en fin grin, og det regelen på Haga da, er at den går litt tregere enn alle andre. Egentlig ganske fin. Ja, ja, vi har da. Det skal være par hvertfall. Nei, du var der da. Jeg sa ikke. Ja, par. Ja. Ja, nydelig speed da. Veldig bra, Gaute. Men... Ja, midten i det hele tatt. Ja, Aron. Falla. For en putt. Mye, ass. I dag tok jeg litt i høyre. Marve. Marve fleksene. Slå den av din bøg. Hva er det for noe? Hæ? Hva er det for noe? 6 under, etter 7. Ja. Eneste jobben jeg har er å slå for langt der, gi den en sjanse. Så slår jeg for kort. Ja, ja. Ja, ja. Det går helt fint. Ah ja, det er lengde på den. Traff i tre, jo. Ja da, bra det. Fint, det. Nydelig, Aron. Ja, herlig. Ja. En drive. Gå litt. Kom den over, eller? Nei, jeg tror det. Spratt jævlig bra der borte. Nei, jeg tror det. Gå. Neida. Ah, nydelig, Gaute. Ah, døde. Bra. Det var tre bra slag, egentlig. Tre fine. Dette er tre gode slag, ass. Du tar vel... Er Gaute sin? Nei... Er det din? Arve sin, da. Likte Gatlin, men... Gucci. Det er Gucci, ass. Gaute! Åh, kom her. Det var rett og slett. Vær så god. Nei, fy faen, sorry. Dårlig. Jævla dårlig putt. Stek meg litt, da. Oi. Å sette den putten. Det er på grunn av flagget. Hørte du lyden av flagget? Jo. Covid, sånn er det da med koronaregler. Det er det. Kan ikke ta ut flagget. That's how it is. Skyld. Det er bare fint. Siste hull. Minus 7. Minus 7? Er det minus 7? Minus 6. Minus 6 er vi. Minus 6. Etter 8. To par på rad nå. Jævlig kjipt. Ja. I hvert fall det siste... Nei, det er ikke mange som er nærmere. Nei, det er bare noen centimeter. Jeg er dritnærme. Det er kanskje millimeter. To centimeter unna minus 8. Ja.
er vi. Men ja, jeg tror det hadde vært noe. Ganske, ganske lett egentlig. Rett. Lett og rett. Ja. Så er det ikke noe... Bare clean ut den driver. Skal det være longest drive? Ja, ja, riktig. Absolutt. Greit? Ja. Hvem vinner? Hvem vinner? Den som vinner skylden cola da. Ok, greit. Eller cola. Du er inn. Jeg kan ikke dra den helt. Man, altså det er... Man må gå gradvis. Det er det, altså. Men det går bra til nå, i hvert fall. Ja, fint. Herlig, gutta. Snakker. Gitt, ikke fall så mye da. Ja. Nice, forbi bunkeren der også. Flott. Åh, den er jo sweet. Sprett til høyre. Ja, ikke sant? Ai. What a drive! Du aner ikke hvor langt den er da, Sarve. Den er lenger, vet du. Fy faen. What a fucking... Ja, da! Det er ganske sykt, den ligger innenfor en meter, da. Ja. Nå sitter det, altså. Nå sitter det. Det er bra. Tanker. Det eneste som går an hodet mitt nå er minus 7. Det er ikke så mye annet å gjøre. Det er... Man setter den. Nei! Det gikk for den, men jeg stod ikke på linjen min i hele tatt. Den faller mer til venstre, altså. Faller mer til venstre? Ja, enn det jeg satt den i hvert fall. Ja, men jeg har det fatt. Åh, det er det samme. Veldig. Skal jeg blå sende opp her da? Ja, markere den også. Nei, men jeg setter den ikke noe sist. Du må topete. Du må topete. Du må topete. Du må topete. Den var jo så jævlig på veien. Ja, typet. Avslutte på tre par. Herlig. Herlig. Ja, nydelig. Endte på minus... Minus 6. Minus 6. Jeg tror det kan bli tøft, jeg. Å slå den. Skål. Ja, den blir tøft å slå, for i dag var vi virkelig gode. Ja, vi satt, nei, vi, satt, vi da var det bra. Kunne det vært minus 9. De 2, 3, 4, 5 første ulla mine var ikke så bra. Men, nei, men det kom seg. Ja, det kom seg. Det kom seg. Forskjell på den forrige driven der og den første der. Ja, absolutt. Ja, veldig hyggelig å... Jævlig hyggelig å bli med. Jeg får bli med og prøve å slå det en gang også. Ja, det hadde vært kult. Vi spilte litt for bra til at det er gøy å komme tilbake og spille mye dårligere. Ja, ja, men... det er bra å sette standard, var det ja, ikke det vi sa det første tida? Ja, det var jævla standard, virkelig. Det var virkelig en god standard, og vi satt, så... Så håper vi at dere der har likt, likt videoen, likt at vi har fått med litt sånne gjester, som Gaute er. Ja. Og kommenter gjerne hvem, vil, hvem dere vil ha med da, videre, på denne serien her. Så ja, håper vi at dere liker videoen. Subscribe, del til venner og familie. Golf Delicious! Hey. Golf Delicious! Golf Delicious! Ha det! Every day that's you and me, all day that's us, boo. Came through that new thing, see I don't know why I trust you. Now I'm just too on, maybe now I'm just too gone. Maybe now I'm just looking for that same vibe that you are.